Hallo, så i går så avsluttet jeg bloggen, og nå startet jeg den igjen. Egentlig bare fordi at vi tenkte jo egentlig å... å dra på IKEA i morgen, og da tenkte jeg å blogge det. Men så fant vi ut at vi heller gjør det i dag, fordi i dag er det søndag, og vi har egentlig ingenting å gjøre, så ja. Jeg skal da dra med Elise, og jeg tror vi drar snart. Hun skal bare ordne seg ferdig og sånn, og ja... Nå skal jeg egentlig bare ikke gjøre noen ting, og så sender Elise meg en melding, og så da er hun klar, og da drar vi. Så, ja, vi snakker senere. Hallo, så nå er jeg, eller, ja, Elise er ferdig, så vi skal dra, og jeg tenkte bare vise dere antrekket mitt. Det er veldig enkelt, og, ja, jakka er fra Sara. Jeg er fra Sara. Kjolen min er fra Big Book. Den viste jeg i en innkjøpsvideo. Og strømbuksene er fra... Sånn, jeg vet ikke. Det er på vanlige strømbukser. Hallo, så nå er vi i lampeavdelingen. Fordi Elise tenkte at det er smart å vlogge her. Fordi det er bra lys i lampa. Vi er i hvert fall på IKEA, og... vi skal egentlig ikke så mye, bare kjøpe julegaver og sånn, og så, ja. Så, nå er jeg Elise på IKEA, som dere sikkert vet, og vi har kjøpt plante, men vi vet ikke hva de skal hete, så skriv i kommentarfeltet hva de skal hete, og vi tror det er det gutt og jente, eller er det gutt og gutt? Eller jente og jente. Jente. Ok, min er gutt, så da blir gutt og jente. Så skriv det. Hallo, så nå er vi i heisen, og Elise tror ikke at jeg rekker å vlogge i heisen. That's wrong. Da er det meg. Hei, nå har vi kommet hjem fra IKEA, og jeg tenkte å vise deg hva jeg har kjøpt. Jeg husker ikke alt hva det koster, men ja. Først, jeg kjøpte bare en skosje, og det er fordi vi ikke snakker for, så da kjøpte jeg en ny. Jeg husker ikke hvor mye den koster. Så kjøpte jeg en bamse, og den er sinnssykt søt. Hvor mye kostet den? 30? 33. Ja, jeg tror den kostet 30 kroner. Og, det var for en god sak, da. Det var for en god sak, fordi det går 1 euro til skolegreier. Ja. Så kjøpte jeg julegave, og da kjøpte jeg 2 lys, og de kostet 9 kroner for en. Ja, så det er bare sånn kubbelysting, og... Så kjøpte jeg enda en julegaveting, og det er bare sånn 2 sånne krus, de kostet 7 kroner for en, og jeg tenkte å putte noe opp i det eller noe, bare sånn... Sørt liten julegave. Så kjøpte jeg også sånne julegaveting, og det her var sånn ramme, og det var 2 for 20, så det var liksom, det er 2 inni her. Og det var egentlig bare en veldig fin ramme, og jeg likte den. Så kjøpte jeg denne her, og det er sånn, man kan ha liksom shampoo, balsam og såpe sånn i gymmen. Og den har sånn plass til 1 dl, og den kostet, forresten jeg sparte 10 kroner på å være IKEA-fremre. Wow. Jeg husker ikke hvor mye det kostet, men det var sånn mellom sånn 30 og 20. Så kjøpte jeg et par med tøfler, fordi... Oh my god! Yeah. Jo, så kjøpte jeg et par med tøfler, fordi de var fine. De kostet bare 10 kroner, så jeg tenkte sånn. Jeg trengte det. Og ja, det er sånn spa-tøfler, som jeg kaller det. Og de er veldig fine om morgenen når det er kaldt. Kjøpte vi peppekaker der, fordi vi tenkte å lage peppekaker nå. Jeg har hørt at den her er god. Jeg hørte den fra faren din. Han syntes den var veldig god. Og han sa at Maria hadde spist peppekaker der hele uka. Og så kjøpte både jeg og Elise sånne der løker. Det heter løk. Det er her en blomst som heter hyacinthus. Og det er en rosa blomst. Og den ser sånn ut. Og de er sånn løker nå da. Og så de trenger egentlig jord. Jeg skal putte... Nei, men det er stort. Ikke trengt jord. Ja, de trenger egentlig ikke jord. Ja, men de trengte litt vann, men det er ikke sånn at de... Det var liksom. Og så kjøpte jeg den her, og den kostet 30 kroner, som jeg tenkte å ha de liksom oppi da. Så da... Jeg tenkte å plante det etterpå. Så kjøpte jeg en blomst, fordi... Det gjorde jeg Lisa også. Og den her kostet 20 kroner. 19. Ja, og så kjøpte jeg potta, den kostet 5 kroner, og så, det var alt jeg kjøpte.
Alt jeg kjøpte. Og så... Ja, da tror jeg vi bare skal begynne på... Jeg tror vi skal begynne å bake pepperkaker etter jeg har kommet meg til... hva heter det? Sånn, liksom sånn... Bosatt meg. Sånn, ja. Ja, liksom. Ja. Fått flyttet inn ordentlig med blomstene mine og alt det der. Og så snakkes vi etterpå. Så nå er jeg ferdig med å plante blomstene, og Elise synes ikke den ene ble fin i hele tatt. Ja, den ble kjempefin. Men jeg synes den faktisk ble ganske fin. Det ser helt... Det er fordi det er sånne tarmer oppi der. Sånn, de der tarmene der. Men jeg kan prøve å skru på litt lys, og så ser dere... Oi, det ble faktisk veldig, veldig fint. Ja, det ble kanskje litt rart med de tarmene, men ellers ble det veldig fint. Jeg tror noen av de tarmene er litt løse, fordi jeg tror de bare ligger på toppen. Ja. Som vet hvor man kan se Willys jul, hvis det er noen som husker det. Jeg kan søke om jeg finner sangen. Jeg vet hvor man kan se den, eller kjøpe den, jeg vet ikke. Fordi jeg vil se den, så ja. Nå tror jeg bare skal legge meg snart. Og så, ja, jeg har sluttet vloggen her. Jeg håper dere likte den. Og så snakkes vi da senere. Ha det bra!